Nå braker det snart løs med en ny festival på Nordic Light 25. april, og vi har et fantastisk program som dreier seg fra de aller beste i verden, som viser knalltøffe, rå bilder, til noe av det vakreste fra altså, Roger Ballen, Serrano, som jobber med virkelig psykiske tøffe ting, til stillhet og skjønnhet med Joyce Tennyson, Linda Connor, Olivia Park, som jobber med Alzheimer, masse bra norske fotografer. Jeg gleder meg som et barn, og for meg jo dette årets høydepunkt og min litt store universitet. Jeg sitter på første benk under alle forestillingene, foredragene, og lærer og lærer og lærer. Og da gå opp sammen med hyggelige folk og på utstillinger, og ta et glass vin og være sammen, det for meg årets begivenhet. Så hjertelig velkommen alle sammen.